Dette er en generell video om oppgaven, sånn kortsvarsoppgaven som dere fikk. Jeg skal forklare den litt grunnigere. Kanskje det er mer effektivt å få den på video enn å få den i klasserom. Det tror jeg kanskje det er. Så nå, her er jeg foran oppgaven, skal jeg gjøre meg selv litt liten. Sånn. Her ser vi på oppgaven. Gjør oppgaven på side 132 i læreboka. Og så var eksempelet «Velg mitt yrke». Tenk deg at du har fått i oppgave å skrive en kort tekst. Sant? Du skal skrive en kort tekst i en brosjyre som skal deles ut til ungdomsskoleelever. Og da har vi allerede målgruppe. Sant? Hvem skal lese dette her? Målgruppen er ungdomsskoleelever. De som vurderer å gå på kjøretøy, eller byggfag, eller helsefag, og så videre. Hva skal de velge? Og i teksten så skal du presentere, så du skal være beskrivende, du skal presentere, og motivere, står det rett over hodet mitt her, og motivere. Det betyr at du skal skrive på en måte som gjør at de får lyst til å velge ditt yrke. Du skal motivere elevene for det yrket du har valgt. Og her står det. Få fram de positive sidene. Tingene som er bra ved yrket ditt. Og fortell både om utdanningsvei, altså at du må gå på... Her har alle skrevet sånn. Ja, du må først gå på ungdomsskolen, så må du gå på 2 år på videregående, 1 på TIP og 1 på hvor du spesialiserer deg og velger programfaget, og så må du gå 2 år i lære. Det har alle fått med seg. Det er kjempebra. Ja. Hva som kreves av personlige egenskaper. Ikke sant? Og så er det åpent andre ting som du mener at det er viktig å få fram. Her står det. Lag en overskrift som passer. Og skriv en tekst på omlag 250 ord. Det er også en kortsvarsoppgave. Og så skrev jeg at alle skal levere når timen er slutt, uansett om man er ferdig eller ikke. Jeg skal si litt om brosjyre først. På Wikipedia så står det jo, vi gjør det litt større, en brosjyre. Hva er det egentlig vi skal skrive tekst til? Jo, det er en trykksak, eller en folder, eller en pamflett. Sant? Trykksak. Pamflett. Ikke sant? Her ser dere. Vi må prøve å... Ja, dere ser det på forsiden her sånn. Her sitter de og leser i en pamflett. Og den er kortfattet, som avsynderen bruker til å presentere seg selv, et emne eller et produkt for å opplyse eller påvirke. Og da er det, ikke sant? Så det er liksom poenget med en brosjyre. Jeg kan forklare det her også, på Store norske leksikon. Hva er en brosjyre? Det er en folder, en brosjyre eller en folder er en trykksak i grenselandet mellom avis, blad, bok og som tjener en påvirkningshensikt. Og dere skulle jo påvirke eller motivere ungdom. Ikke sant? Og brosjyren kan oppfattes som en annonse over flere sider. På internett finnes det løsninger som viderefører brosjyrens egenskaper, står det. Det er ikke så viktig. Men da har dere skjønt hva det er. Her har jeg funnet fram bildet. Sant? Her ser dere 1814 bilder av brosjyrer. Da skjønner dere hva det er. Og her er det også liksom, hvordan skal man se ut av det. Her fant jeg et fint bilde egentlig, av en brosjyre. Nei, den kan vi ta bort. Her. Ikke sant? Her er det sånn. Du kan være med å bestemme hvordan overskuddet fra Norsk Tipping fordeles, står det her. Det er motivasjonen, ikke sant? Da er det igjen motivering. Så da skjønner dere hva det er dere skal lage. Den teksten skal dere lage. Noen av dere har prøvd å lage brosjyren.
Og det synes jeg jo på en måte er veldig fint, fordi da viser dere at dere skjønner hva det er dere skal lage. Men oppgaven, så jeg skal ikke trekke for det, men på en eksamen eller en tentamen, så er ikke oppgaven lage brosjyre. Du skal skrive teksten, sant? Du skal skrive en kort tekst. Det står ikke i oppgaven at du skal lage en brosjyre. Så vær oppmerksom på det når du løser oppgaven, at du leser oppgaven. Og så tenker jeg at i denne sammenhengen her, så går det greit. Jeg synes det egentlig var litt kult. Ok, det neste, det siste jeg skal si, nå ser jeg her at jeg har holdt på i 5 minutter, det er at jeg skal vise dere at jeg har lagt ut oversikt over vurderingskriterier, og det kan kanskje være litt nyttig for dere å se. På hver side skal det ligge hjelp, kanskje jeg ikke har lagt ut. Jo, der ser dere. I ressurser skal det ligge, og nå ligger det kanskje ikke i kjøretøy, og da er det skam på meg. Jo, ser dere her? Ikke sant? Når dere trykker på ressurser, her oppe, så finner dere en mappe for hvert kapittel. I kapittel 9 og 10, som handler om eksamen, så finner dere forskjellige. Det er lesehjelp og video, så dere som har lyst til å høre meg leser gjennom boka, må gjøre det. Og her har jeg også lagt inn øving på kort svar, og så er det vurderingsveileder for ordinær og kort botid. Og de veilederne skal jeg vise nå. Nå viser jeg den som er ordinær først. Jeg har åpnet den allerede. Eksamensveiledning. Det var kort botid. Vi tar den andre først. De er ganske like. Da ser dere at når jeg åpner de, og denne har dere tilgang til, så står det her eksamensveiledning om vurdering av eksamensbesvarelser. Og disse bruker vi lærere, sånn at når vi diskuterer hvordan nivået på en oppgave skal ligge, sånn at ikke lærere gir forskjellig karakter, sant? Vi vil jo gjerne at det skal være rettferdig, og da vil vi gjerne sammenligne, ja, hvordan tenker du, så diskuterer vi lærere sammen. Og da bruker vi vurderingsveilederen, og den kan jo jeg vise dere også, så skjønner dere litt grann hvordan vi tenker. Det var tanken. Sånn ser den ut. Her står det masse som dere kan lese hvis dere vil. Den gir informasjon om lokalt skriftlig eksamen, og hvordan eksamen skal vurderes. Den er til for skoler, elever, privatister, lærere og foresatte. Og vi skal bruke den som en felles referanseramme. Sant? Vi bruker den sånn at når jeg diskuterer med en lærer og sier «Nei, nå synes jeg du har vært for streng», eller «Nå synes jeg har vært for snill», så ser vi på «Ja, men hvordan?» La oss se på vurderingsveilederen, og så ser vi på den for å prøve å sammenligne. Så her står det masse forskjellige hjelpemidler og litt om info og så videre som vi skal gå gjennom. Og så kommer vi her på disse her kjennetegnene på kompetanse, som dere sikkert har sett mange ganger. Hva skal til for å få karakteren 5-6? Hva skal til for å få 3-4? Hva skal til for karakteren 2? 1 gir ikke. Og da, når jeg da går på kortsvaret her, så vil jeg si, har du hensiktsmessig struktur og god sammenheng? Mange av dere har det. Har stort sett, noen har stort sett, men kanskje litt ustrukturert. Mens hvis du er på toren, så har du en viss struktur. Så litt struktur må du ha. Her viser meget god faglig kunnskap. Vet hva du snakker om. Alle vet hva de snakker om. Det gjelder alle i denne klassen her. Har peiling når de skal presentere deres eget yrke. Så der er dere, alle sammen. Og så er det kommenterer eller argumenterer på en presis måte. Ja, der er dere litt varierende.
gjør godt greie for karakteristikk. Den ikke, gjelder ikke her. Og her står det, har presist og formålstjenlig fagspråk. I denne sammenhengen så gjelder det rett og slett at dere forstår også at teksten, altså formålstjenlig, hva er formålet med den her saken deres, denne brosjyra? Jo, dere skal overbevise ungdom. Og da er det noen av dere som skriver på en måte som gjør at jeg tenker, ingen ungdommer gidder å lese dette. Mens noen av dere har skrevet på en måte hvor jeg tenker, ja, den kunne jeg satt på trykk i en brosjyre lett. Fordi dere skriver på en måte som gjør at jeg tenker, dette ville ungdom likt å lese. Er det noe jeg kan noe om, så er det hva ungdom orker å lese og hva de ikke orker å lese. Sant? Så noen har formålstjeneste, har noe fagspråk. Så her er liksom vurderingene. Og generelt så er det også, på det generelle, hovedinntrykket er presis, relevant, forstår, eller er noen grad er litt. Har sammenbinding og avsnitt mellom setninger og avsnitt? Ja. Har gode sammenhenger. Viser at kandidaten mestrer formverket. Ikke sant? Gjør noen ganger. Veldig viktig for alle. På høyt nivå. Gjennomgående og korrekt tegnsetning. Altså, du kan ikke få tipp-topp karakter på disse innleveringene hvis du for eksempel ikke skjønner at stor bokstav kommer etter punktum. Det er akkurat som om noen av dere har hørt det hele livet og bare har fått programmert inn at det skal dere ikke gjøre. Men hør her. For det første, sett punktum. Nummer 1. 2. Bruk stor bokstav etter punktum. Og så, når vi sier ortografi, så er det rett og slett rettskriving. Skriv ordene riktig. Sant? Da er det sånn at for de som har vurdering for kort botid, de har ikke så strenge regler med rettskriving. Det kan vi se på en gang. Her har du for kort botid. Det er noe med at hvis du har bodd et sted i 4 år, eller under 6 år, så er det ikke så. Men igjen her, så ligger du godt på femmeren hvis du kommuniserer godt, viser god forståelse og bruk av tekster, kommuniserer godt. Her står det kommuniserer meget godt, kommuniserer godt, kommuniserer. Sant? Så hvis dere klarer å kommunisere, så står dere. Dere som har kort botid. Hvis dere har et variert og funksjonelt ordforråd. Her er enkelt eller uklart formulert, da blir det en toer. Mestrer til en viss grad ortografi, altså kan litt rettskrivning. Mestrer ortografi, altså rettskriving. Har god tekstbinding og varierte setningskonstruksjoner. Da får du bra karakter. Har du en enkel setningsstruktur? Skriver du enkelt? Ikke sant? Så her, denne, skal ikke lese gjennom hele her nå, men nå vet dere selv hvor dere finner, det. Dere finner dere her i mappa. Det gjelder både A- og B-klassen. Der finner dere det. Vurderingsveiledning ordinær for dere som følger ordinær læreplan. Vurderingsveileder på kort botid for dere som følger kort botid. Her ligger også tillatte nettsider på eksamen. Liste over det. Den vil sikkert oppdateres. Vi skal prøve å sørge for det. Men jeg vil anbefale at alle bokmerker, sånn at dere vet hvilke nettsider dere har. Og begynner å bruke de tillatte nettsidene nå. Sånn at dere er vant til å bruke de. Ok. Da har jeg snakket i et kvarter. Bare generelt om oppgaven, om hva den går ut på, og om hvordan jeg vurderer. Så da er dette generell forklaring til alle, og så skal jeg gi dere veiledning individuelt.
finne knappen for å si av. Lykke til da!